Det beste ved Bjerke er at jeg kan utfolde meg på en kreativ måte, samtidig som jeg har fokus på skolearbeidet. Miljøet er det som inspirerer meg og motiverer meg til å komme på skolen. I tillegg har vi også Bjerke bryr seg-prisen, som gis bort til den som utmerker seg når det gjelder å være inkluderende. I businessfagene på Bjerke lærer vi om verdensøkonomien og markedsføring av varer og tjenester. Det som er så fint, er at du får muligheten til å jobbe praktisk gjennom samarbeid med næringslivet. Det gir et godt grunnlag for videre studier innen markedsføring. Her på Bjerke så står vi sammen som et lag. Vi er veldig flinke til å motivere og hjelpe hverandre. Dette gjelder både lærere og elever. Og jeg opplever da at Bjerke er veldig flinke til å tilpasse mine behov som en elev, og dette skaper da veldig god variasjon. Min drøm videre er da å kunne studere biomedisin i London. Jeg har da valgt toppidrett dans på siden. Det beste med å kombinere dans med alle de andre fagene jeg har, er at jeg får uttrykt meg selv på en kreativ måte, i tillegg til at jeg får ha de fagene jeg vil ha her på Bjerke. Fysikk er det jeg brenner mest for. Det som er spennende med Future Science er å lære hvordan energi fungerer, og hvordan den kan utvinnes på nye, bærekraftige måter. Jeg liker også programmering, og det blir blant annet gøy å følge utviklingen av roboter. På Bjerke får vi en smakebit på det nyeste innen teknologi. Gjennom min tid på Bjerke har jeg funnet ut at det er lærer jeg vil bli. Bjerke er en skole jeg kan anbefale på det sterkeste.